Gunnvá vi Keldu, borgarstjóri i Klaksvík. Fyrst av alt lukker vi Mikkjals smiða. Større takk for det. Hva er en sånn smiða som heter at sia for Norge? Det som alltid ekkert avhåverst til at en slik smiða nekka søvelig. Det er smiður som har vært gjøkt noen flere, 100 år. Og det som avhåverst øysene til det heter en verskatland som nødt til førjen, da man tar som økonomisere. Og heter den første av Sunnhusle. Og så tar man hoksar at vi nå i flere år har tås om å styrke ferievinnene. Så alltid heter et helt alminnelig godt avtak til at bare styrke ferievinnene, og at bevare det søvelige, og fortelle det for de unge bøttene og feriefolkene, og at man øysene ferdig til å vinne, som man kan selge det som vi har gjort, som fyrvar søvelig og som blir en vinnervever. Du nevner økonommuseum. Hever dette en eika interesse for at det et så slukt museum? Det som alltid øyne gjør månen til et slukt museum, tilbake til avhåverda vi at du tvinner vinne og søvelig sammen. Og øyne til vi økonomiserer, her først du mulighet til å få jottaner ur større grunnen utenlandet øyne, og så det øyne at det første grunnene kommer på i. Og det øyelig områdende, trykker vi til vi fører et lite land, skulle vi bevare det søvelige, og skulle vi få kanskje bæge som vi har som føren, her er en gammel smiða friske opp, og kanskje ombygd og gjort nødt. Så her har vi bruk for penger. Og tog at det faktisk noen ting som ganger opp i en hakkrønt. En sånn smiða nå var lagt i Trøddelnes, hvor ikke kanskje i Klaksvík, eller sånn her, synder man folk? Ja, det man øysne, man diskuterer øysne. Nu det hett at det første tiltak innenfor økonomimuseet. Og jeg tror at det var ganske hokse om det arbeid som Mikkjals gjør av stedet, og å få en unga mann, eller en mann og best i æren, at her kan en sånn verskatland ase. Og det også viktig at du kanskje, som hebøynt, han får kanskje frivillig at arbeide ved verskatland. Hvis man tar en smie som virkar i det, som hever øyla nekva gjera, så det kanskje også begrensa hvordan nekva man kan fære iver at ha søvlige og tekka seg affærafølge. Så jeg tror at det er leit at det Trøddelnes et øyla godt husgått. Er det nekka som til det Klaksvík bøyra kommer benytte deg nå, og senda kanskje skoleflokker og lukne henda veien og hitja? Absolutt. Og jeg tror vi begge i skolehøpet, og jeg tror vi øysene til vi får gjester ærestens fra, og øysene til at her kunne også loter være gjørter som vi kunne bruke som gave, øysene til boraslimmer og andre fer ut av ferast. Så det er alltid stått til å slippe gjøre noe som framløyt ut til stedet her som du kommer. Så jeg alltid at jeg vanlig at her var nekva vi kjenner. Gunnvá Keldu, takk for samrundet, og hjertelig lukke vi økonomimuseet og smiðene. Større takk for.